Hei alle sammen, våre kjære og verdifulle følgere. Velkommen til kanalen min. Den store kjærlighetshistorien med Tyrkias mest populære skuespiller Engin Akyurek og mesterskuespiller Tøgba Buyukustun i hovedrollen vil bli fortalt. Kjærligheten fortsetter med et bryllup som fansen venter spent på. Paret annonserte endelig bryllupsdatoen etter lange rykter. Neste måned har blitt bestemt som den spesielle dagen det berømte paret vil forene i livene deres. Det sies at bryllupsdatoen vil finne sted på et luksuriøst hotell med en fantastisk utsikt over Bosporos, et av de mest eksklusive stedene i Tyrkia. Blant gjestene vil det være kjente navn fra Tyrkia, kjente navn fra kunstverdenen og nære venner av paret. Prikkebryllupsinvitasjonen vil ha et nøye utvalgt stille design og gi gjestene en uforglemmelig kveld. De ble enige med et verdenskjent arrangementsplanleggingsselskap for å organisere dotterparets bryllup. Organiseringen vil foregå i en romantisk og luksuriøs atmosfære hvor individuelle avtaler vurderes. Bryllupsseremonien vil være i et fantastisk sted dekorert med vakre detaljer som symboliserer parets kjærlighet. Bryllupspressemedlemmer vil bli invitert til en spesiell pressekonferanse. Engin Akyurek og Tuba Buyukustun ønsker ikke at pressefolk skal være til stede i bryllupet deres. Paret vil møtes på dette møtet for å dele detaljer om bryllupet, takke fansen deres som var vitne til deres lykke, og dele sine spesielle minner med media. Før bryllupet vil paret overraske fansen og dele sine forberedelser på sosiale medier. Fans som følger hvert trinn av forberedelsene som et eventyr, vil dele de lykkelige dagene til paret. Dette romantiske bryllupet er en kandidat til å bli en av de mest uforglemmelige og fantastiske sosiale begivenhetene i Tyrkia. Engin Akyurek og Tøgba Buyukustun vil ikke bare fokusere på sin egen lykke på denne spesielle dagen, men de vil også ha muligheten til å vise sin kjærlighet og respekt for hverandre til hele verden. Jeg vil presentere deg de fantastiske bildene og de siste deal-engine fra dette fantastiske bryllupet, som vil forene Tyrkias populære par. Følg med, farvel!